Jeg tror jeg er live nå, altså. Jeg må bare se at et par ting er på plass. Der fikk jeg den. All right. Ok, hei alle sammen der ute, enten du ser på live på YouTube mens jeg streamer nå, eller om du hører dette i en podcast-app, eller om du kanskje ser det etterpå på YouTube. Hvem vet, men uansett er du hjertelig velkommen til en ny episode av Nerve med meg, Tone Sabro. Det visste du, regner jeg med. Og dette blir en litt sånn innklemt rar episode nå, for jeg... Forrige uke så fikk jeg ikke laget noen episode, for da var jeg i Vennesla, rett og slett på Sørlandet, til hos kjæresten min i huset vårt der. Og neste uke så er jeg i London, så da får jeg heller ikke spilt inn noen episode. Så dette blir rett og slett en sånn liten innklemt raring, uten noe spesiell mål og mening. Kall det en bloggcast, og så får vi se hva vi har å by på denne gangen. Jeg skal egentlig bare prate litt og være en liten venn på øret for de som bryr seg, og så får vi se. Jeg har noen små notater her, men det er ikke fryktelig viktige, revolusjonerende saker, altså. Jeg må bare si det. Jeg må rette litt på innstillingene mine her. Det er jo ikke så ofte jeg gjør disse livestream-greiene, eller skal jeg si, jeg gjør det en gang i uka, men det er jo egentlig ikke så ofte. Må liksom bare se at ting fungerer som det skal. Det ser ut som det gjør det. Ja, så for dere som har lyst til å stille spørsmål eller sånne ting underveis, så kan dere gjerne gjøre det på livestreamen. Hvis du ser på YouTube, for eksempel, så send inn gjerne noen spørsmål eller noe sånt i chatten, så skal jeg komme tilbake til det på slutten. Det er jo ikke så mange som pleier å se på dette her live. Dette går jo litt sånn, hva heter det? Impromptu, når jeg er klar og har fått beskjed, holdt jeg på å si. Nå er det ledig her ved datamaskinen, for nå er min kjære samboer, han er på et fotooppdrag. Så da kunne jeg grabbe litt tid ved denne datamaskinen og gjøre min lille podcast. Og ja, jeg har jo vært en tur på Sørlandet, som jeg sa. Det er jo en stund siden sist jeg har vært der. Og det gikk jo fint. Ikke så veldig mye som skjedde der. Det var rett og slett ganske dårlig vær. Skikkelig, skikkelig ræva høstvær, må jeg bare si. Med regn, og det var kaldt, og ja, ikke så veldig mye å skryte egentlig. Så det ble mye innetid, men vi var en tur i Tonstad, til mine svigerforeldre som bor der, der hvor min samboer er fra. Og det er alltid koselig, jeg setter jo alltid pris på å dra dit og besøke dem. Jeg er veldig glad i min svigerfamilie, og det er alltid koselig å dra på besøk der og bo i min samboers barndomshjem. Ja, det er litt sånn, for meg så er det som litt som å dra på hytta, rett og slett, for det er en sånn, ja, det er bare en ro, og det er ikke noe mas, og det er utrolig vakkert der, og utrolig hyggelige folk, og det er liksom bare et sted jeg føler jeg kan slappe litt av og bare være meg. Jeg trenger ikke å drive og sminke meg og pynte meg så mye og sånn heller, for det er det jo basically ingen som gjør der borte. Der er det jo, det er jo basically bondelandet, så det er litt befriende det, og jeg må jo bare si det. Men vi har, min samboer har jo noen venner som bor der for fremdeles, som han er barndommen hans, som han fortsatt treffer iblant, og vi pleier jo å gå på besøk hos dem, eller treffe dem når vi er der, stiller seg å gjøre. Så vi snakket jo litt med dem da, ja, det skulle passe fint, altså, avtalte å komme innom der på lørdagen, da skulle de lage hjemmelaget pizza, og bli invitert bort dit da, for å bare sitte og ta en øl og en prat og spise pizza. Og det er jo kjempekoselig. Altid med meg så blir det jo litt sånn,
skal jeg si, litt sånn tricky noen ganger når det gjelder mat. For at jeg jo tricky når det gjelder mat. Jeg har spiseforstyrrelse, men jeg også veganer helst. Helst veganer kan gå for vegetariansk mat. Og liker samtidig ikke å lage oppstyr og være til bry og sånn. Så det var på, jeg tror det var dagen før vi skulle bort til disse kompisene da, og det var snakk om hjemmelagd pizza og sånn, så sa Gunnar, min samboer, noe om at jeg hintet om noe med den pizzaen, hva skal jeg si, eller i forhold til hva jeg skal spise og så videre, så sa jeg sa med en gang bare sånn, du, bare drit i det. Ikke lag noe oppstyr om meg og min vegan-ting. Jeg regner med at det blir pizza som sikkert langt ifra vegetarisk og alt sånt, det helt greit. Men jeg kan plukke ting. Altså, jeg kan spise den osten som ikke vegansk, det går fint, så kan jeg plukke kjøtt, biter og sånn. Det går fint. Jeg orker ikke at de skal begynne å styre med å liksom lage en egen pizza til meg, og så blir det sånn styrete, eller at det skal være noe. Nei, jeg liker ikke når det blir så mye oppstyr rundt mine preferanser. Det synes jeg litt sånn slitsomt å forholde meg til. Så jeg sa rett og slett bare, nei, drit det bare. La de lage det de skal lage, og så kan jeg bare plukke de kjøttbitene. Så det går, nei, det ordner seg. og så kommer vi dit, og så er det jo pizza, og det koselig å se dem igjen og sånn, og så drar de fram denne pizzaen, og så altså, litt komisk da, for han ene kompisen til Gunnar, han sier jo sånn, du Tone, nå jeg beklager dette her, nå ble det jo veldig langt ifra sånn vegetarisk pizza og sånn, og så sa jeg, du, det går helt fint, jeg valgte med vilje å ikke si fra om det, så det ikke noe problem i det hele tatt. Tenker jeg at nå, dette går fint, jeg kan bare plukke, og så går jeg bort til pizzaen, og så ser jeg at ok, dette blir vanskelig. Jeg tror jeg aldri har sett en pizza som var lenger fra vegetarisk enn den pizzaen der. Jeg tror det var pizzabunnen, det var saus, det var kjøtt, ost, kjøtt, kjøtt, og litt mer kjøtt. Jeg tror kanskje at det var egentlig bare ost og kjøtt på den pizzaen. Og det var jo ting som jeg ikke hadde tenkt over, er at gjerne folk putter sånn kjøttdeig på pizza. Og så hadde de da selvfølgelig puttet det under osten. Dette er jo helt umulig for meg å plukke. Det er helt umulig. Jeg satt der med den første pizzabiten, og så ble jeg litt sånn, ok, oi, det var mye kjøtt. Ja, ok, vi får bare prøve å skrape litt, ta bort den der pølsegreiene som på toppen, og så, åja, men det var noe kjøtt under den osten her, der var det veldig mye kjøtt, ja. Så jeg skjønte fort at hvis jeg skulle ta vekk alt kjøttet, så hadde jeg sittet igjen med en liten firkant med stekt pizzadeig med litt grann ost på, og så hadde det ligget en sånn hev med kjøtt på tallerkenen ved siden av, og så følte jeg meg litt dum, og så tenkte jeg at, ok, jeg plukket av litt av kjøttet, liksom det verste på en måte, og så spiste jeg jo resten da, og det er, så jeg spiste kjøtt, og det var en litt spesiell opplevelse, fordi at jeg har ikke spist kjøtt på veldig mange år, og det var litt sånn rart, bare å, Jeg synes jo det er litt ekkelt å spise kjøtt. Jeg spiser jo, grunnen til at jeg ikke spiser kjøtt, det er jo på grunn av dyrevelferd hovedsakelig og litt sånne ting, og jeg synes det er litt ekkelt. Men så er det jo, det er jo ikke noe at jeg har noe imot smaken av kjøtt. Jeg har jo spist kjøtt før, og da har jeg tenkt at jeg synes kjøtt kan smake godt, liksom. Men det var så rart å spise den pizzaen her med kjøtt på, for for meg så smakte det bare salt. Og en sånn veldig sterk umami, denne kjøtt-umami-smaken, og veldig salt. Og det var det, egentlig. Det smakte bare salt. Og det var en spesiell opplevelse, for jeg sitter der og så tygget jeg det i meg, og så tenkte jeg sånn, var det kjøtt? Var det sånn kjøtt smakte? Det smaker egentlig salt. Smaker bare salt. Ja,
Og det litt sånn... Det var ikke noe grusom opplevelse eller noe sånt. Det var ikke noe, det er ingen som har vært slemme mot meg. Jeg gjorde dette helt av min egen frivillige. Jeg kunne latt være å spise hvis jeg ville. Så det er ikke noe vondt møte mot noen. Jeg synes egentlig det var bare litt interessant. Men nei, vi ble pratende litt om det etterpå. Jeg og samboeren min, det der med at det var lenge siden. Det var mange år siden jeg har spist kjøtt og... ble liksom sittende og snakke om egentlig hva det egentlig smaker. Og det at smaksløkene dine kan vende seg av med smaker og vende seg til smaker, det er litt sånn sært, det er litt artig og interessant, og det er helt tydelig at mine smaksløker har helt vendt seg av smaken med kjøtt. Den smaken finnes ikke i mitt smaksvokabular lenger. Og det er heller ikke noe jeg savner. Så det var en spesiell opplevelse. Så jeg har spist kjøtt for første gang på mange år. Jeg tror det blir lenge til neste gang. Jeg har ikke noe stort behov for å spise det igjen. Men det var... jeg måtte jo bare le, for det der, den pizzaen er... Det ble bare så komisk, fordi at jeg hadde aldri sett for meg at det skulle være en så lite vegetarisk pizza, på en måte. Jeg visste nesten ikke at det fantes pizza som var så lite vegetarisk, så det var jo ikke en eneste grønnsak på hele den pizzaen. Jeg synes jo det er gøy. Jeg måtte jo bare le. Og jeg hadde jo helt bedt om det selv, å havne i en sånn situasjon, så det var... Interessant. Men det ble en hyggelig kveld. Absolutt veldig, veldig hyggelig kveld. Veldig hyggelig folk. Det som er litt deilig der også, at jeg... det her er jo et lite tett sted. Så det er jo ikke så langt dit. Det er hvor denne kompisen til Gunnar bor. Og der bor de to brødrene også, så det blir jo på en måte en liten sånn familiegreie der. Med gutta boys og meg. Og det er veldig hyggelig, det. Men da er det også veldig greit at jeg kan tusle hjem når det passer meg. For da utover kvelden så blir det veldig mye internt språk og interne folk, holdt jeg på å si, referanser som ikke jeg tar og alt mulig sånne ting. Og da er det så greit at jeg bare kjenner at nå kan jeg rett og slett bare tusle hjem igjen til mine svigerforeldres hus, og så kan jeg chille litt der alene, for de har gått og lagt seg. Og det passer meg helt utmerket. Så det var egentlig en veldig fin kveld. En veldig fin tur til Tonstad. Det pleier jo alltid å være det. Jeg fikk ikke truffet bror til samboer denne gangen. Men rett og slett koste oss litt. Altså. Selv om det var dårlig vær og dritt, så var det et hyggelig besøk. Det pleier jo som regel å være det. Nå er det jo sånn at... og så skulle vi hjem igjen hit, og så... til Oslo. Nå er det jo lenge siden Gunnar har vært med meg her i Oslo, så det var hyggelig å kunne ha han med hjem igjen. Hit. Og vi har jo, når vi har vært i Oslo, eller når Gunnar har vært her da, og hatt bilen, så har vi jo hatt et litt sånn parkeringsplassbehov. Og det er jo ikke alltid så veldig lett å ordne når man er midt i Oslo sentrum. Og så har vi vært så heldige at vi har hatt en avtale med en dame som bodde i boligslaget her, som eier tre parkeringsplasser nede i parkeringshuset under her. Så vi har egentlig bare hatt litt sånn kommunikasjon med henne når vi har trengt parkeringsplass, og så har vi fått en grei døgnpris. Og det har funket kjempefint. Og når vi skulle tilbake til Oslo denne gangen, så tenkte vi at vi skulle kontakte henne og høre om vi hadde kunnet få parkering. Og så får vi ikke noe svar fra henne. Gunnar sa at han hadde sendt henne noen meldinger og ikke fått noe svar, og det var litt rart. Hun pleier å svare, og så gikk det veldig lang tid, og han sendte noen flere meldinger, og så fikk han aldri noe mer svar, og så viser det seg faktisk at hun er død. Og det kom som et lite sjokk. Nå var det litt sånn at hun var ikke fryktelig gammel. Vi kjente henne jo ikke. Vi kjente henne jo bare via denne parkeringsavtalen, men hun var jo alltid så veldig hyggelig og alltid veldig møtekommende og hyggelig og alltid liksom, kjør pent. Og hun virket så søt, snill dame. Hun ble ikke fryktelig gammel heller. Og
vi skjønte jo, eller vi hadde en mistanke om at det kunne ha skjedd noe, siden hun alltid pleier å svare på de meldingene våre angående den parkeringen og sånn, og siden at hun gikk da på en måte et par uker uten at vi hørte noe svar fra henne, så var vi litt sånn, oi shit, tenk om det har skjedd noe. Det var jo litt uvanlig. Og så fant Gunnar ut at hun faktisk har, hun har dødd. Og det kjempetrist, selv om jeg ikke, vi kjenner jo den ikke, men jeg kjente likevel at jeg ble litt sånn, at det litt sånn, ja, du får litt sånn slag i trynet, plutselig når det noen som bare blir borte. Det rett og slett ganske rart. Det et menneske som du har på en eller annen måte forholdt deg til, og plutselig så det mennesket bare forsvunnet, altså borte vekk, forduftet fra jordens overflate. Og selvfølgelig, som sagt, vi kjente den ikke, så det ikke sånn at det synd på oss. Men man kjenner jo litt på det, at man blir litt sånn, oi, shit, det var rart. Så ble det jo litt, selvfølgelig litt sånn, oi, hvor skal vi parkere da? Og så fant vi en annen parkeringsplass i samme anlegget, og så det ordnet seg det. Da vi kom hit i går kveld, da vi kjørte fra Sørlandet til Oslo, og så kjørte vi inn i parkeringshuset, og så måtte vi finne den nye plassen, og litt sånn frem og tilbake, og så kjente jeg at det var litt sånn vemodig, for det var litt sånn, nå kan vi aldri parkere der igjen, nå liksom den parkeringsplassen der borte, nå liksom den perioden hvor vi hadde den fine parkeringsplassen der, som var så beleilig plassert rett ved heisen, og vi har nytt så godt av det samarbeidet med henne og den plassen, og så var det liksom så plutselig bare gikk det opp for meg at oi, nå skal vi aldri parkere der mer. Det var plutselig veldig rart. Og det er jo veldig trivielle og lite viktige ting. Det er jo som sagt, vi kjente den jo ikke, så det ikke sånn at vi blir påvirket personlig av det og så videre, sånn, egentlig. Men, og det er jo ikke synd på oss for at vi mister en parkeringsplass. Det er jo, men det var liksom bare det at det ble et sånt lite sjokk for systemet, og det så rart. Jeg har jo du blir liksom bare, nei, det var liksom bare det at jeg ble sittende og på en måte plutselig føle litt på det, at liksom, oi, nå var det et menneske som forsvant. Hun plutselig bare døde. Og hun har hatt kommunikasjon med oss, med andre, og hun har disse parkeringsplassene som hun har administrert, og vært så snill og ordne med det, og plutselig så bare borte. Og nei, det var rart. Det var rett og slett ganske, ganske rart. Men jeg må jo bare sende de beste tankene til hennes pårørende, uten at jeg vet hvem det er. Men det er jo alltid trist når noen går bort. Så vidt vi skjønte, så var det ikke mer enn kanskje et års tid siden hennes mann gikk bort. Og nå har hun også dødd, og så vidt jeg skjønte, så er hun i 60-årene. Ikke fryktelig gammel. Så det er jo egentlig kjempetragisk. Og jeg hadde aldri trodd at jeg skulle føle nostalgi og liksom tristhet overfor en parkeringsplass, på en måte. Eller ikke for parkeringsplassen, men at det skulle liksom trigge, at en parkeringsplass skulle trigge en sånne følelser. Det var litt spesielt. Men det ordnet seg. Vi surret rundt i dette svære anlegget under bakken her, og fikk noen instruksjoner på hvor vi skulle finne denne nye plassen, og det var litt frem og tilbake, fordi vi hadde jo tydeligvis havnet under et annet bordetslag, så våre nøkler funket ikke helt til de oppgangene som var der, så vi måtte jo... Ja, det var en interessant liten... Et lite interessant eventyr gjennom garasjen der med litt for tung bagasje og sånn, men vi kom oss nå ut og hjem til slutt. Og så det noen dager her nå i Oslo før vi skal reise til London på en konsert. Det Gunnar som skal, liksom, gleder seg mest til denne konserten. Det jo Nick Kershaw-konsert på torsdag, som grunnen til at vi reiser. Og så gjorde vi rett og slett en liten tur av det. Så vi har med datteren til Gunnar. Skal shoppe litt. Det
sier jeg med liksom gåsehudtegn, fordi at jeg har ikke noen penger til å shoppe, men vi skal i hvert fall hygge oss, og jeg har jeg skal planlegge litt, jeg skal i hvert fall gjøre noen søk på internett og finne for jeg har veldig lyst til noen sånne enkelte ting jeg har veldig lyst til å gjøre når jeg skal til London nå, så det sånn London har jeg vært før, det lenge siden jeg har vært der så det jo hyggelig, men det jo en, det jo ikke så langt og det har vært der før, og det forholdsvis dyrt og litt sånn men det noe jeg har lyst til å gjøre så det å finne noen skikkelig sære liksom bizarre museumer og det vet jeg at finnes der jeg har googlet lite grann og funnet jeg husker ikke hva det het det museet men jeg fant i hvert fall et museum som var sånn lite sånn rart museum som hadde skjeletter av rare dyr og altså sånn ja sånn litt morbide ting som jeg synes veldig interessant og spennende og det får jeg heldigvis med meg min bonusdatter på, for hun synes også det gøy, så da kan vi gå dit finne noen sånne sære rare steder jeg har jo vært på liksom de store de sånn British Museum og Natural History Museum i London jo fantastisk, den har jeg vært før så det ikke sikkert at vi så keen på å gjøre det men da det gøy å kunne finne noen sånne rare, små, bizarre ting som du kan, hvor du kan se ting du rett og slett aldri trodde du kom til å se, det håper jeg kan finne. Det er litt planen. Så vi får se. Jeg skal planlegge litt grann, jeg skal prøve å ta litt bilder, og jeg har jo selvfølgelig en ambisjon om å filme litt, og se om jeg kan lage en vlogg når jeg kommer hjem igjen. YouTube fortsatt vanskelig for meg å jobbe med. Altså. Det lite videoer som kommer fra meg for tiden. Og det ja, jeg vet ikke hva jeg skal si engang, fordi jeg synes det dumt. Jeg skulle ønske jeg kunne lage mer. Men det altså null energi og null fokus, null motivasjon, null... Altså, det oppe i hodet mitt, det går ikke... Det går for tregt, på et eller annet vis. Og da går det veldig dårlig å sette seg ned og jobbe intenst med noe som krever fokus og konsentrasjon i flere timer. Men jeg skal gjøre et forsøk. Jeg skal i hvert fall filme. Og så får vi se om jeg klarer å lage noe ut av det når jeg kommer hjem igjen. Vi skal være der til neste helg. Vi reiser jo på tirsdag, så blir vi borte resten av uka. Men da har jeg i hvert fall noe å glede meg til. Jeg tror det blir veldig fint. Hva er det vi fant ut av? Jeg og Gunnar tror vi fant ut at de tre siste ferieturene vi har planlagt har blitt kanslert. Det var først Praha. Vi skulle til Praha. Vi hadde kjøpt og betalt, booket alt. Så kom covid, så da måtte den avlyses. Så skulle vi til Kenya i fjor. Da fikk vi covid, rett før måtte avlyse. Og så var det jo nå i sommer hvor vi egentlig skulle til Cecilia, hvor vi også måtte avlyse på grunn av at Cecilia rett og slett sto i brann. Det var helt krisetilstander på Cecilia. Så da måtte vi avlyse den. Så dette blir jo første utenlandsturen min på siden 2019 blir det vel så jeg må jo si at jeg litt spent på om det blir noe av bare fordi at den med den flaksen vi har hatt så eller uflaksen for å si da så kan det jo virke som om det ikke meningen at vi skal komme oss til på noen tur med det første vi får bare se jeg håper virkelig ikke det blir noe covid eller noe annet drit som skjer nå før vi skal reise det hadde vært så typisk nei, nå håper jeg faktisk at vi får en tur og kan komme oss bort litt grann og nyte litt tid sammen og ja, det hadde vært, for det hadde vært deilig. Det må jeg bare si. Men, og ellers så det ikke fryktelig mye som har skjedd. Jeg har prøvd å stort sett bare gjøre det beste ut av dagene mine. Men det en ting som jeg vil fortelle om, som har skjedd, eller som jeg har gjort, da,
som litt spesielt for min del. Det var jo sånn at for en tid tilbake, sikkert I våres eller noe sånt, så gikk jo jeg til Røde Kors, eller jeg meldte meg inn på sånn kurs hos Røde Kors. Det tror jeg vel jeg snakket om I denne podcasten også. Ja, det gjorde jeg. For målet mitt var jo da å bli besøksvenn I fengsel. Og det fikk jeg jo ikke fordi det var fullt. Noe jeg synes var kjempeteit og veldig synd, men det sånn var det nå I hvert fall. Så da ble det egentlig lagt på is. Men det jeg rett og slett gjorde, var at jeg tenkte jo at, at det garantert mange som sitter I fengsel, som har lyst på en besøksvenn, men som ikke har det. Og jeg tenkte jo at jeg ser for meg at jeg kan være en god besøksvenn. Jeg veldig åpensinnet. Jeg veldig interessert I folk som har levd et litt annet type liv, og selv jeg jo heller ikke noe perfekt, men likevel åpen om å snakke om alt mulig, og kan egentlig snakke med de fleste. Tenkte at det kunne være et interessant innspill I mitt liv også, og bidra med noe sånt. Jeg tok rett og slett og tok direkte kontakt med en person som sitter I fengsel. Eller altså, jeg tok kontakt med hans advokat og skrev en kort oppsummering av hvem jeg Jeg skrev jo bare at jeg hadde vært på dette greiene på Røde Kors, men ikke hadde fått noe plass der, og at jeg rett og slett hadde lyst til å bli besøksvenn, og lurte på om hans klient kanskje hadde lyst på en besøksvenn. Og skrev litt om meg selv, og bare kort litt sånn hvem jeg og hva jeg driver med og sånn. Så fikk jeg jo svar fra den advokaten ganske kort tid etterpå, hvor han skriver at ja, han var veldig interessert I å ha en besøksvenn. Og det var veldig kult, rett og slett. Så det jo sånn at denne personen sitter på en forvaringsdom på Ila fengsel. Det jo ganske heftig. Og heftig sikkerhetsanstalt. Det ikke bare å gå og besøke noen der. Så da måtte jeg jo faktisk gå gjennom en liten prosess I sommer. Det jo sånn at du da må søke om å få komme på besøk eller bli godkjent for besøk. Gjennom en sånn portal på internett. Det veldig enkelt sånn sett. Hvor du da selvfølgelig sjekker rullebladet ditt og sånne ting. Og så tar det litt tid før man da eventuelt blir godkjent. Da. Og det tok ganske lang tid. Det tok et par måneder. Det var jo selvfølgelig helt I begynnelsen av sommeren jeg begynte å søke på dette. Så det klart at da tok det jo litt ekstra tid. Men jeg fikk da til slutt godkjent den besøksretten. Og plutselig så var jeg godkjent som besøkende på Ila landsfengsel. Og det jo kjempekult og veldig spennende og samtidig veldig skummelt men det som skummelt for meg ikke nødvendigvis det å snakke med den personen jeg skulle snakke med som sitter inne, men mer det å komme seg dit jeg har aldri vært på Ila, jeg vet så vidt hvor Ila ligger hen og det jo en sånn ting som vekker ganske mye angst I meg, den der prosessen, med å komme seg til et sted man ikke kjent, jeg vet ikke hvordan det ser ut, jeg vet ikke hvordan det funker, hvordan kommer jeg meg til og fra de tingene der. Og da var det jo sånn at dette her var, mens Gunnar fortsatt var på Sørlandet, så jeg hadde jo ikke noen bil, så jeg måtte jo finne ut av, ok, hvordan kommer man seg til Ila uten å ha bil? Nei, det jo da å ta T-banen og så hoppe på en buss derfra, og så hoppe av bussen. Bussen stopper heldigvis rett ved Ila, da, så da var det jo greit. Men bussen går jo bare to ganger I timen, så litt sånn kranglet det sånn sett. Men så det tok litt tid før jeg klarte liksom å samle meg og virkelig liksom avtale et besøk, for det også sånn at for å besøke noen på Ila, når du først blitt godkjent
til å komme på besøk, så må du ringe og avtale besøk I, innenfor de besøkstidene de har satt opp. Og det også en ting, jeg må faktisk ringe og si «Hei, jeg, kan jeg komme på besøk da og da?» Og det å snakke telefon jeg har liksom telefonangst, så det satt litt langt innenfor meg, det å faktisk ta den samtalen. Du må ringe liksom innenfor klokken sånn og sånn på formiddagen, for det da besøkstelefonen åpen, så må du ringe, og så må du si hvilken dag du vil komme, og så... Men jeg fikk nå gjort det, tatt litt sånn motet til meg, syket meg opp litt, og bare, ok, den dagen kom jeg. Så jeg gjorde det, avtalte, planla, ok, alt I orden. Og så sjekket tider og alt mulig for T-banen og bussen og alt mulig. Så jeg hadde planlagt dette ganske nøye, og selvfølgelig ganske stresset I lang tid på, I forveien, for det er jo sånne ting som gjør at jeg går og stresser I lang tid, sånn som jeg vet at jeg skal reise til London også om noen dager, så går jeg og stresser I lang tid. Jeg kjenner det nå også, at jeg skal reise til London snart, at det en sånn underliggende sånn stress som ligger inni meg. Men jeg kom meg jo på da, denne T-banen og denne bussen. Og Ila fengsel ligger jo I Eiksmarka I Bærum, langt utenfor, der ligger jo Åtigokk, liksom. Så satt meg på den bussen, det var meg og to andre på den bussen, tror jeg. Vi humper liksom I vei utover på de landeveiene der, og så kommer det til slutt, og endestoppet Ila. Så går jeg av der. Da vel klokka, jeg tror jeg var der klokka var rundt 5:30, og da hadde det begynt å bli... litt sånn mørkt, men også var det dårlig vær. Det var litt sånn regn og sånn. Så jeg kjenner jeg blir helt sånn med en gang jeg snakker om det, for jeg bare henter igjen den der følelsen jeg hadde. Det bare sånn, herregud, hva gjør jeg her? Eller sånn, hvordan funker dette? Hva gjør jeg nå? Så når jeg går av bussen, så jeg liksom, ok, hvor skal jeg nå? Jeg vet jo ikke hvor inn. Altså, ok, det en vei som, det sikkert noen av dere som har sett dette på nyhetene og sånn, hvor de har filmet, spesielt når de filmet liksom Viggo Kristiansen da han slapp ut fra Ila og kjørt hjem og sånn, så det folk som har rigget seg til utenfor der og filmet, ikke sant? Så det en sånn liten bakke som går opp til en sånn kjempesvært gjære utenfor en sånn plass så der hvor fengselet ligger. Så jeg vel liksom, ok, hva gjør jeg nå? Så jeg tusler liksom bare liksom opp mot dette gjæret da, og så ser jeg at ok, der det noen sånne her ringeklokke eller et eller annet sånt på siden der. Og så det en sånn liten sånn, ja, sånn ringeklokke der liksom, med en sånn kamera og sånn ringeknapp, og så står det liksom besøk henvende her. Så trykk på den ringeknappen, og så ringer det, og så sier de hallo. Og så sier jeg, hei, jeg skal besøke, sånn, ja, avtale. Ja, bare gå opp. Ok, og så gikk jeg liksom videre oppover bakken da, til liksom selve, gaten, liksom, den svære bommen, det var sånn kjempehøyt gjære med piggtråd liksom, på toppen, og med en sånn port som selvfølgelig svær lås, som sånn bilport, og så ved siden av der så det en sånn inngang som du ofte ser til hva heter det, til sånne byggeplasser og sånn, som sånn rundgang, hva er det? Sånn sånn gitterinngang som sånn som snurrer rundt, sånn at du bare går en og en inn av gangen, så det på en måte veldig sånn, ja. Så, og der var det en til sånn knapp som måtte ringe på med kamera, ja, hei hei, det var meg, ja, og så kommer det sånn klikkelyd, og sånn, da må du inn der, ok, gjennom der, så var jeg innom porten, og så må jeg gå da til nærmeste bygg, regnet jeg med, det jo gjæret fortsatt, liksom inngjæret og veldig sånn. Så jeg går bare bort mot det nærmeste bygget jeg ser, som et sånt lite bygg som ligger på siden av liksom hovedbygget. Og ringer på der, og så klikk, og så kommer jeg inn der, og så da det en liten en sånn luke, en glassvegg, hvor det står en fyr, en uniformert kar, da, står bak der, hei, hei. Jeg skal besøke sånn og sånn, og så må jeg komme med legitimasjon, og så det en sånn liten skuff som du må legge ditt inne, som du på en måte bytter under denne glassveggen. Så da skulle han ha førekortet mitt, og så skulle han ha førekortet mitt mens jeg var på besøk. Og så fikk jeg en nøkkel av han til et skap som stod ved siden av.
Så da måtte jeg låse inn mobiltelefonen min, jeg måtte låse inn alle, ja, nøklene og AirPodsene mine og sånne ting, det måtte jeg låse inn der. Så da fikk jeg, så jeg gjorde det, og så måtte jeg bli med han ut til et rom ved siden av, hvor det var en sånn scanner. Og da det en sånn vanlig, hva skal jeg si, sånn, sånn som de har på flyplasser, sånn metalldetektor, og en sånn x-ray-scanner. Så da fikk jeg beskjed om å ta med jakken og sånn, skulle legge den der, og så skulle jeg gå gjennom den skanneren. Og så ble det litt sånn, oi, jeg hadde blant oppdaget disse AirPodsene mine som jeg ikke hadde, så var det sånn, oi, ja, men de der kan du egentlig bare legge inn i skap. Ok, så må du tilbake, så legge inn i skap, og så en gang til, og så, ja, nå var det i orden, sånn. Så var det sånn, ja, da kommer det en annen kollega med, han skal følge deg videre. Ok, kommer en ny kollega, så går vi ut av dette bygget, og da mot et gjerde til, hvor det også en sånn rund dør, så han må da klikke på den, og så slippe meg gjennom der, enda en sånn sluse. Og da er jeg inne på den selve den plassen, som er på en måte utenfor selve hovedinngangen. Og da sier han til meg, ok, bare gå rett opp til den hovedinngangen der, og så blir du sluppet inn der. Så, ok, så tusler jeg opp der, til en dobbelt dør, hovedinngang. Så ja, ringer jeg på der, og så tar det noen sekunder, og så sier han klikk, klikk, og så åpnes døra der, så jeg kan gå inn, og der er det bare et lite rom med noen par stoler og noe sånt, og så er det ingen der, så jeg bare satt meg ned på den stolen, og så sitter jeg der og venter litt. Og så kommer det etter hvert en kar i den døra, og sier hei, hei, det var deg, og så blir med meg inn her, og så kommer vi inn på liksom selve i fengsel, da. Her er jo en, ser jo ut som en sånn, resepsjonsområdet fra et gammelt 70-tallsbygg med en sånn rar skulptur i gangen der og sånn. Og så følger jeg etter han videre inn på et rom hvor det var enda en scanning, så der skulle jeg også ta med jakken og ta med tingene mine, legge det i en skål, og så skulle jeg inn i en sånn bodyscanner hvor du skal, som du også har på noen flyplasser, hvor du skal stå med beina fra hverandre og armene fra hverandre, så skal de scanne at du ikke har noe på deg eller i kroppen. Vær så god. Og så, da jeg var ferdig med det, så kunne jeg få lov å være med ned til besøksområdet. Og da var det en gang med flere rom bortover på venstre side i en korridor, liksom, hvor det var vinduer i dørene, hvor det var da besøksrom. Jeg tror det var, jeg lurer på om det kan være fire rom eller noe sånt. Og så var det jo da midt liksom, i korridoren på høyre side, så sto det en tralle med noen kaffekanner og litt sånn. Så han bare, ja, du, her har du kaffe og sånn, så jeg tror vi tar rom 3, viste han meg, liksom, her er dette rommet her da, her er det kaffe, hvis du vil ha det, eller te, bare forsyne seg her, og så sånn, ja, ok, ja, takk. Så går jeg inn på dette besøksrom 3, der er det et vindu, og så, ja, det er jo et ganske lite rom. Det er en liten sofa, og et bord, og to lenestoler på andre siden av bordet. Og det er det. Det ser veldig, veldig gammelt ut, det ser liksom, møblene er gamle, rommet er gammelt, altså dette bygget er gammelt, det er jo... Ja, ikke vet jeg når de bygde det bygget av Oila fengsel her, men det er jo gammelt. Så det er litt sånn her, du får liksom følelse av at det er liksom, her er du på en sånn gammel institusjon, og det ga meg veldig sånn følelse, sånn liksom flashback-følelse til da jeg selv var innlagt på psykiatrisk avdeling på seksjon Døgn i Oslo, da det var i Gamlebyen. Den seksjonen lå jo før i, hvis noen som er litt kjent, så vet de kanskje hva gamle Oslo Hospital er som ligger i Gamlebyen. Og det også er jo et eldgammelt bygg, og der var det da psykiatrisk sykehus, og det var det her jeg var innlagt første gangen. Og det også var et sånt eldgammelt bygg, hvor du, altså, kjempe sånn høye vinduer, sånn grått linoleumsgulv, alle ovnene er sånn kjempestore, sånne rilleovner som er sånn festet til veggen, og en gammel sånn gulaktig maling, og det er veldig sånn,
Altså, det var spesielt. Men ja, så satt jeg meg der inn på dette besøksrommet da, satt meg i sofaen der med den lille kaffekoppen min, og så måtte jeg bare vente en stund, og da har de da gått for å hente innsatte som jeg skal besøke. Så tar det et par minutter før han kommer, og så er det jo sånn at jeg... Altså, det var veldig hyggelig, jeg må si det. Jeg synes det var kjempekoselig. Jeg snakket jo også med han om dette, om podcasten min. Og det at jeg også ønsker jo å kunne dele noe sånt som det her i podcasten min. Og det, da sa han at det kunne jeg velge selv. Det gjorde jeg på min egen risiko. Det er jo sånn at enkelte mennesker som sitter inne, og i hvert fall de som sitter på en forvaringsdom, de har jo kanskje noen fiender der ute. Så det er jo noe med at man skal kanskje være litt bevisst på hvem man omgir seg med, og så videre, og sånne ting. Jeg tror ikke det der kommer til noen problem for meg i det hele tatt. Og det er sikkert allerede noen der ute som har tatt tegninger på hvem jeg har besøkt, siden jeg snakket litt om denne rettssaken for ikke så lenge siden. Det er Stig Millehaugen, som jeg har blitt besøksvenn til. Og jeg fikk jo snakke litt med Stig da jeg var i tinghuset og fulgte med på den siste rettssaken. Og da var det på en måte litt mindre skummelt å møte han på Ila, når jeg hadde vekslet et par ord med han først. Og det var veldig fint. Og det, den besøkstiden, når var jeg inne der da? Jeg tror jeg var der rundt mellom halv seks og seks en gang. Og besøkstiden er over 7:45, og da ble vi kastet ut. Og vi satt jo der hele tiden og pratet, og det var veldig hyggelig. Og det er litt gøy, fordi min far har jobbet i politiet i alle år i Oslo. Og vet jo selvfølgelig godt hvem Stig Millehaugen er. Stig Millehaugen har en lang karriere av kriminalitet bak seg i Oslo. Og min far har til og med vært med på å pågripe Stig flere ganger, tror jeg. I hvert fall en gang, muligens flere ganger. Noe jeg også fortalte til Stig. Men det er jo litt gøy at da kan jeg på en måte sitte der, og så kan jeg snakke med Stig og bli kjent med han og sitte og prate om livet og meg og mitt liv, og liksom, sitter han der, og så er min far vært en av de som på en måte har pågrepet han. Det er jo veldig gøy. Men det er jo litt sånn at man kan tidligvis kanskje være litt redd for at det er noen som er ute etter Stig når han slipper ut, ettersom han sitter inne for et drap og litt sånne ting. Og da tenker jeg at det er en risk jeg er villig til å ta. Jeg er ikke noe pårørende for han. Jeg er jo ikke noe familie. Jeg er ikke noe sånt noe for Stig. Så grunnen til at noen skulle komme etter meg for at jeg kjenner han, er ganske liten. I tillegg så har jeg har masse familie som jobber i politiet. Jeg bare sier det veldig tydelig, veldig høyt og tydelig, at jeg er sånn politifamilie. Så hvis noen skulle... Ja, det er det da. Men så rett og slett utrolig kult. Og dere som har hørt, jeg snakket jo om denne rettssaken også for noen episoder siden hvor jeg var i Oslo tingrett, den episoden som er for... to eller tre episoder tilbake, som heter, tror den bare heter en uke i Oslo tingrett, hvor jeg forteller om uka, hvor jeg satt og fulgte med i tingretten, hvor Stig hadde da denne opp til begjæring om prøveløslatelse. Han har jo sonet en lang, lang, lang fengselsdom. Og etter å ha vært med på det, jeg har lest boken hans også, han ga ut en bok, jeg tror det var i våres, som heter Gjerningsmann, hvor han har skrevet veldig, veldig åpent og ærlig om livet sitt, og om alt han har vært med på, og til og med innrømmer drap og sånne ting. Jeg synes det var veldig fascinerende, og veldig
veldig kult liksom og bare at at han bare stiller opp og fritt frem bare forteller om alt han har gjort og, og ja jeg vil absolutt anbefale deg å gå tilbake og høre den episoden hvis du synes det litt interessant for han har jo gjort en hel omvending og sier jo selv at han jo ikke kriminell lenger I det hele tatt og ønsker ikke å være det og det rett og slett ganske kult at jeg da liksom kunne komme på besøk og liksom komme inn på Ila liksom og ganske spesielt opplegg. Jeg har aldri vært innenfor en fengselsvegger I hele mitt liv, så det var veldig, en veldig, veldig spesiell opplevelse. Og da å kunne sitte ned på tomannshånd og prate med denne fyren her, som har virkelig levd et liv. Altså, og et liv som veldig, veldig annerledes enn mitt liv. Men likevel så har vi jo en del til felles. Og det det veldig givende. Nå har jeg bare vært der en gang, men jeg skal besøke han igjen. Jeg planlegger å dra den tur nå veldig snart, før jeg reiser til London. Men det er noe... Jeg vet ikke. Jeg tror jeg bare trenger at folk litt spesielle for at jeg skal bry meg. altså, jeg jo veldig introvert. Og... kresen på folk. Jeg synes de fleste altså gjennomsnittlige folk ganske kjedelige. Det må være noe spesielt og sært med folk for at jeg skal kunne digge det. Og da liksom ja, komisk da. Men da går jeg tydeligvis til Ila jeg, for å finne nye venner. for å sette litt på spissen. Men nei, det var veldig hyggelig. Veldig, veldig givende. Egentlig for min del, og interessant å snakke med en sånn person som, som jeg har levd et så unormalt liv. Da. Så det var hyggelig, det var veldig hyggelig. Og jeg må si at mitt inntrykk av han som person omtrent sånn som jeg trodde det skulle være. Han for meg virker som en veldig oppgående, smart type, egentlig. Veldig reflektert. Og det var kjempehyggelig besøk. Så det var spennende. Så det jo faktisk en ting som jeg har vært gjennom I det siste som litt utenom det vanlige. Så det vil jeg jo absolutt påstå. Så det å besøke Ila, det var litt en litt utenom det vanlige. Og så var det jo... Så ble jeg klokka 7:45 da besøkstiden over, og så måtte jeg gå, og så rakk jeg akkurat ikke bussen hjem igjen. Så da måtte jeg stå og vente en halvtime på bussen, som I utgangspunktet ikke det går greit. Men så regnet det jo ute da. Og I tillegg så var det ikke noen busskur på det busstoppet, så jeg ble stående ute I regnet og vente en halvtime. Og det var ikke så veldig stas. Men det var ganske surrealistisk. Å stå på den bussholdeplassen der, hvor du på en måte, når du står på bussholdeplassen, så har du utsikt liksom, helt sånn, opp til Ila, som ligger på en sånn liten bakketopp, som liksom rett ved. Der sto jeg liksom i regnet, i mørket, med bare gatelys på, helt stille, for det her jo langt I gokk. Står der og blir våt, og venter på bussen skal komme, og det liksom, der oppe har jeg vært, den der murbygningen rundt det der sinnssyke gjære der inni den institusjonen, der bare han ja ok ja det var spesielt men så ja jeg skal begynne å runde av jeg begynner å bli sliten I stemmen jeg har kommet gjennom lista mi med småting jeg skulle nevne I dag, så det ble ikke noe spesielt viktig eller tema eller noe sånt nå I dag. Det ble en liten oppdatering. Men jeg da ikke tilbake neste uke, for da jeg I London. Men uka etterpå så jeg vel forhåpentligvis tilbake på normalt vis, holdt jeg på å si. Og I mellomtiden så... vil jeg jo gjerne høre fra deg der ute om du har noen tilbakemeldinger eller tips, kanskje du har noen spørsmål eller et eller annet du har lyst til at jeg skal snakke mer om eller svare på, eller bare ja, mine tanker om et eller annet. Eller kanskje du bare har lyst til å sende meg en melding og si hei. Alt det der hyggelig.
jeg setter kjempestor pris på det. Mange ganger så det sånn at jeg har fått en eller annen mail eller en melding fra noen, og så inspirerer det meg til en episode, uten at jeg nødvendigvis har kommet med noe veldig konkret, men det liksom bare noe om at ja, jeg har jo tatt opp ting som har kommet av tilbakemeldinger i podcasten, eller temaer som dukker opp, og jeg bare synes det alltid hyggelig med litt innspill. Jeg sitter jo bare her alene og jobber med denne podcasten. Det bare jeg som lager den og spiller i den, og det ja, så det alltid hyggelig å få litt innspill fra utsiden, rett og slett. Men hvis du vil sjekke ut mine sosiale medier, så kan du gå inn og søke på Tone Savro, eller eventuelt Nerve med Tone. Jeg har jo også denne shoppen min, da, med litt sånn kult merch, kan jeg si det. Tone? Nei, det ikke Tone. Det er shop.tonesabro.no. Ikke tone.no. Det er shop.tonesabro.no. Gå litt i ball. Men det som ligger ute der, det jo jeg som har laget. Altså, all designen er laget av meg. Jeg synes jo det er kult å lage. Sjekk det ut hvis du har lyst. Ja, mail kan du sende meg. Sender du til nervemetone@gmail.com. Ja, det var vel ikke noe mer. Jeg tror jeg veldig ferdig nå, kjenner jeg. Men tusen takk til deg som hører på. Fortell gjerne en venn om podcasten min, hvis du liker den. Det setter jeg pris på. Så håper jeg vi høres igjen om ikke så alt for lenge, da mest sannsynlig om ikke neste uke, men uka etterpå. Ta godt vare på deg selv så lenge, så høres vi.